er veldig viktig. Jeg håper et par partier som er, som ikke er enige, helt enig, enige med de. Så ser vi, anser vi det som veldig viktig at fem av de viktigste partiene som er med i denne prosessen, som er veldig viktig. Det forberedes, som sagt, et referendum eller folkeavstemning i Sør-Kurdistan, som vi kaller det. Folkeavstemningen er veldig viktig, fordi den skal måle hva befolkningen mener om Kurdistans selvstendighet. Resultatet vil selvfølgelig ikke føre til umiddelbar selvstendighet, men viktig som første skritt mot selvstendighet. Da denne folkeavstemningen gir tillitvotum til de politikerne som skal eventuelt ta det siste og avgjørende skrittet, nemlig selvstendighet. Før vi går videre, så har jeg lyst til å bare nevne litt grann historien, eller snakke litt om historikken. Som alle vet, når vi snakker om Sør-Kurdistan, hvis vi snakker om hele Kurdistan som helhet, altså geografisk er det like stor som hele Frankrike, på ca. 600 000 kvadratkilometer. Hvis vi snakker om bare Sør-Kurdistan som er aktuelt per i dag, så er det faktisk 80 000 kvadratkilometer. Og hvis vi da skal tenke oss 8 ganger Libanon, 4 ganger Israel, 5 ganger Kuwait, kan vi liksom på en måte danne oss et riktig bilde av Kurdistan, Sør-Kurdistan. Når vi har snakket om det, så er det historien er viktig. Kurdiske geriljastyrker, som siden har blitt kalt Peshmerga, har kjempet for uavhengighet siden staten Irak ble opprettet i 1932. Opprettelsen av en kurdisk region bestående av de tre provinsene Duhok, Erbil, Sleimania ble opprinnelig slått fast i en avtale i 1970. Som aldri egentlig ble satt ut i livet på en ordentlig måte. I 1991 gjorde den kurdiske befolkningen nok en gang opprør og tok makta i store områder i nord, mens Shia-befolkningen gjorde opprør i sør. Irak. Baas-regimet gikk i midlertid til motangrep, og 100 000 av kurdere flyktet til Iran og Tyrkia. For å trygge flyktningene ble det opprettet en sikker zone på irakisk side av grensen, beskyttet av flyforbudssone. Våren 92 trakk Saddam Hussein sin administrasjon fra et område som stort sett svarte til den kurdiske regionen som fastsatt i avtalen fra 1970. De kurdiske partiene, først og fremst KDP og PUK, etablerte siviladministrasjon i de områdene regimet hadde forlatt, og gjennomførte parlamentarisk valg samme år, i 92. I 1995 brøt det ut borgerkrig. Etter den amerikanske ledede invasjonen i 2003 har kurderne deltatt aktivt i styring av Irak. En rekke kurdiske partier er representert i nasjonalforsamlingen i Bagdad, og flere har vært representert i ulike regioner og regjeringer. Den kurdiske regjeringens status er slått fast i den irakiske grunnloven fra 2005.
Men statusen for grenseområdene som Kerkuk, Hanqi, Mahmur og Sinjar fortsatt er uavklart. Den skulle egentlig avgjøres av folkeavstemning altså i løpet av to år, det vil si senest i 2007. Men den irakiske regjeringen har tydeligvis trenert denne. Så i juni 2014 erobret islamistgruppen ISIL store områder langs grensa til den kurdiske regionen, herunder storbyen Mosul. Den irakiske hæren forlot sine stillinger i de omstridte områdene, inklusiv Kerkuk og Peshmerga-styrkene, rykket inn, og dermed har Kurdistan, regjeringen i Kurdistan, fått reell kontroll over nesten hele alle områdene i Kurdistan, i Sør-Kurdistan. Og ja, altså, vi snakker om dette her, vi har liksom ikke nevnt de tragediene som kurderne har opplevd gjennom tidene. Jeg kan bare nevne et par tre store anfall som kostet 180.000 menneskeliv som ble begravd levende. Og jeg snakker om Harefsha som kostet 5.000-6.000 mennesker. Jeg kan også nevne det siste som ISIL-terroristene tok ISIL-krokerne og på seg hevnet seg på de og på vegne av liksom på noe som de representerte. Jeg skal ikke gå så mye i dybden. Skal jeg ikke si. Nå skulle vi ha en taler som en politiker, Erling Folkvår. Vær så god, Erling. Så viktig arrangement som dette, og altså det er riktig at jeg i mange år har vært politiker i Norge, men viktigere her er at jeg er medleder i organisasjonen Solidaritet med Kurdistan. Vi er en ung organisasjon, og vi er partinøytrale. Så vi er uavhengige av partier i Norge, og det samme i Kurdistan. Vi støtter alle som kjemper for det kurdiske folkets rettigheter, demokratiske rettigheter, kulturelle rettigheter, retten til å bruke eget språk, og så videre. Vi prøver derfor å ha gode forbindelser med kurdiske partier og andre organisasjoner i alle fire delene av Kurdistan. Jeg skal ikke si så mye, men det er nå 100 år siden England og Frankrike undertegnet Sykes-Picot-avtalen og delte Kurdistan og resten av Midtøsten med kunstige grenser. De laget grenser bare for å ivareta stormaktenes interesser, ikke folkenes interesser i Midtøsten. Og så er det tragisk nok omtrent like lenge siden at den amerikanske presidenten fikk utdelt Nobels fredspris fordi at han hadde lansert og forsvarte prinsippet om folkenes rett til selvbestemmelse. Og i alle disse nesten 100 årene så har stormakter i Midtøsten og stormakter utenfor Midtøsten tråkket
på det kurdiske folkets rett til selvbestemmelse. Det er, det sier så mye om stormakters dobbeltmoral. Kurdistan tror jeg er for rikt på naturressurser. Kurdistan ligger strategisk viktig plassert for de stormaktene som vil ha kontroll i Midtøsten. Og kontroll i Midtøsten er viktig for stormakter som vil dominere verden. Men altså det kurdiske folket har sin rett til nasjonal selvbestemmelse på samme måte som folk i Norge, eller Sverige, eller Danmark. Og derfor så er, altså det gjelder også folket i Sør-Kurdistan, personen, retten til selvbestemmelse. Og det er, vi tenker, altså i solidaritet med Kurdistan, at det er folket i Bashur som må bestemme. Vi skal ikke bestemme. Vi støtter deres rett til å avgjøre om Bashur skal løsrive seg og danne en egen stat eller ikke. Det er naturlig at det er vår plikt å støtte arbeidet for at det kurdiske folket skal få lov til å utøve den retten som er historisk bestemt. Jeg skal ikke si mer enn nå. Jeg ønsker dere alt godt og lykke til i det videre arbeidet. Og jeg gleder meg selv til å neste gang jeg kan besøke Bashur. Det er en måned siden jeg var der sist, og jeg, den siste jeg besøkte der var Amir Girgis. Jeg uttaler sikkert navnet feil. Han er leder av Europadesken ved KDPs International Foreign Relations Office. Og jeg håper det regner med å se han igjen, og som sagt, ønsker dere lykke til. Tusen takk, Erling. Tusen hjertelig takk. Vi skal få en blomster. Tusen takk. Vi trenger våre venner, selvsagt. Våre venner er veldig dyrbare for oss. Og vi trenger drahjelp i dag. Så tusen hjertelig takk. Og nå har vi enda en norsk politiker. En sann kurdisk venn. Og lederen for de kristne i Norge. Erik Stelle. Vær så god, Erik Stelle. Takk skal du ha. Kjære venner, det er en ære og en glede å få lov til å være her i dag. Jeg har tre flagg som jeg er veldig glad i. Det ene er selvfølgelig det norske, og så er jeg veldig glad i det israelske, og så er jeg veldig glad i det amerikanske. Men jeg må si at det er ett flagg til som har tatt plass i hjertet mitt, og det er det kurdiske. Jeg står her først og fremst som norsk. De kaller meg politiker. Jeg gjør så godt jeg kan. Og jeg skal gjøre det vi kan, for vi har som mål å komme inn på Stortinget til høsten. Og hvis jeg kommer inn på Stortinget til høsten, så kan jeg love en ting. Det er at en av de første tingene jeg vil jobbe for, det er at Norge oppretter et konsulat i Erbil. Og dernest så vil konvertering fra konsulat til ambassade være helt naturlig i henhold til det valget som det kurdiske folk selv tar. Jeg tror at vi er i et historisk veikryss på veldig mange måter. Som Erling sa, så er det 100 år siden vårt geografi ble definert. Verden går veldig ofte i 100-årssykluser. Og den verdensorden som ble opprettet etter den første verdenskrig, den er i oppløsning og fragmentering. I Midtøsten så vet dere like godt
som meg, men som kanskje ikke alle i Norge bevisst på, og det at det fire store nasjonale folkegrupper i Levanten i restene av det ottomanske riket. Du har perserne som i Iran, så har du araberne som har mange land, så har du tyrkerne som var rettesnær av ottomanerne, og så har du den kurdiske nasjonale identiteten. Og det ble gått en stor urett og en strategisk feilgrep når et av de fire store folkegruppene i regionen etter det ottomanske 400 år lange riket ikke fikk sin egen stat. Det måtte jo medføre lidelse. Det måtte jo medføre undertrykkelse. Og dere har som folk lidd og blitt tråkket på i 100 år. Og jeg tror at det er godt for oss i Vesten å reise oss og si at nå er det nok. Derfor så vil jeg på vegne, i hvert fall av mitt parti, og vi har satt dette sentralt, at i det øyeblikket det kurdiske folk selv bestemmer sin egen fremtid, og jeg håper at dere definerer og velger på denne folkeavstemningen ja til selvstendighet, så vil dere ha vår umiddelbare støtte. Og det er en glede å se at dere samlet på et ikke-politisk grunnlag i dag, for jeg tror at den største utfordringen dere har som kurdere, det å bli enige selv. Det kurdiske folket, sånn som jeg har lært å kjenne, et sterkt folk. Men dere svekkes av indre uenighet. Men jeg tror i det øyeblikket dere bestemmer dere for å legge de mindre viktige sakene til side, og stå sammen om nasjonens fremtid og enhet, så er dere like så sterkt og sterkere enn noe annet folk. I dag leste jeg på Facebook at 19 jesidiske kvinner ble brent ihjel i Mosul nå en av dagene, med hundrevis av sivile som sto rundt og så på, fordi 19 jesidiske kvinner nektet å bli sexslaver for ISIS. Dette en horror-movie som vi ikke klarer å forholde oss til i Vesten. Vi ser det ikke på Dagsrevyen hver kveld. Vi ser det ikke på TV2-nyhetene hver kveld. Allikevel så lider jesidiene i Nord-Irak som aldri før. Peshmergaen har vært et vitnesbyrd om det kurdiske folks styrke. Jeg har lyst til å takke alle dere som har vært peshmerga, som peshmerga, og som har familiemedlemmer som peshmerga. Dere noe førstelinjens defense for ondskap og mørke. Og vi må som... Jeg tror ikke dere trenger så mange norske rådgivere. Jeg tror dere trenger våpen. Og jeg mener at som Norge må vi ta et moralsk valg og si at vi må gi peshmergaen de våpene de trenger for å ikke bare kjempe en dag til, men helst avgjøre krigen i morgen. Jødene ble kastet ut av Midtøsten, og de ble reddet av et land som het Israel. Nå de kristne i ferd med å bli utryddet i Midtøsten og Levanten igjen. Jeg ser det kurdiske flagg og det kurdiske folk som en buffer mot denne ondskap. Av alle kurder jeg har lært å kjenne, så det en kjærlighet til andre mennesker som jeg har lært å respektere og sette høyt. Jeg tror et selvstendig Kurdistan vil være en stabilitet i hele regionen. Og det kurdiske folket har blitt for meg et vitnesbyrd om at jo, muslimer og kristne og ateister, vi kan leve sammen. Vi kan respektere hverandre. Vi kan bygge nasjonalstater hvor alle kan ha frihet og fred, trygghet og demokrati. Så jeg vil bare få lov til å ønske dere det aller beste. Ønske dere lykke til.
Jeg håper selv jeg kommer inn på Stortinget. Jeg håper selv jeg har store ambisjoner, men det må man ha. Og jeg håper en dag å komme som en offisiell representant for Norge til et selvstendig, fritt, sterkt og trygt Kurdistan. Gud velsigne dere og lykke til. Tusen hjertelig takk, Erik. Du snakker fra hjertet. Og vi er faktisk beriket med enda en Peshmerga-soldat. Det er Erik Stelle. Tusen hjertelig takk, Erik. Det er sikkert... Og nå skal vi ha en kurdisk politiker, Rodi Ilgen. Og han skal snakke på kurdisk. اليابانة حتى جو أز خامدة بكم بس كارم بتوكا كيفش كيش ما بكم أبا إرلينغ فوربورت تازن بيساندي وكي ونزانن إرلينغ فوربورت مري بكي دوست كرداي جل خبات كي خان هاس كريت فير أوسو و بتوكا في هري مازن بناب كردستان قدركتي İroji avana çan portugalin ve de ego bu haze karibistini 105 krona bahay vela. U gelek spas bu havata Erling Folkburt gobe kalem hafa bir meji hafa pişgiri akurda da ki. Tüsün yek talitam o yek hopar adu skrive mange böker om Kürdistan problematikken. Forresi son. Tüsün yek talitam kerlik.